Gratulerer med dagen! Gratulerer med dagen! Yay! God morgen alle sammen. Nydelig å få lov å komme inn i stua deres midt på selveste 17. mai. Og vi hadde bare lyst å gratulere med dagen. Og selv om det er en spesiell 17. mai, der det er fortsatt en del restriksjoner, så la oss i hvert fall glede oss over at vi har mulighet til å samle oss som familie, venner, og være i sammen på denne dagen. Og jeg skal i alle fall kose meg. Vi skal grille, vi skal spise is, og vi skal synge «Ja, vi elsker». Det skal vi gjøre, og vi gleder oss veldig. Og jeg har bare lyst til å si takk Gud for et fritt land. I dag så vet jeg at vi har trosfrihet, og vi lever i et fritt land, og til en viss grad så har vi bevegelsesfrihet. Men takk Gud for et fritt land. Min mor, hun ble født i 1936. Når krigen kom til Norge i 1940, så var hun 4 år, og ifra hun var 4 til hun var 9 år, så levde hun hver 17. mai, fikk ikke lov å ta med flagget, fikk ikke lov å gå i tog, fikk ikke lov å høre på radio om hvordan det stod til i resten av verden. Men så kom 17. mai i 1945. Da var det vill jubel med folk som sa «Takk Gud for et fritt land!» Og derfor vil vi fortsette denne historien med «Takk Gud for et fritt land!» Takk for fedrene og mødrene som offrer mye for at vi i dag får lov til å ha det så godt. Takk Gud for kongehus, regjering og alle i høy verdighet som utøver godt lederskap, som vi får lov til å leve i dette flotte landet som Gud har gitt oss. Og jeg har lyst til å gi deg et ord på denne 17. mai. Og det er fra Salme 116 og vers 7. Og jeg skal bare kikke litt, så jeg får det helt korrekt her. «Vend tilbake til din hvile, min sjel, for Herren har gitt deg overflod.» Og selv om at vi lever i et fritt land, vi har det utrolig godt på så mange områder, så det er ikke alltid sjelen vår har det like godt. Selv om at vi lever i urolige tider, det kan være ting som stresser deg opp, ting som du føler ikke er på plass i livet ditt, så har jeg lyst til å oppmuntre deg i dag. Kom til ro, min sjel, igjen. Det vil si at vi kan gå tilbake igjen til en plass i livet vårt, der at sjelen vårt kan ha ro. Og jeg tror Gud vil gi deg ro akkurat der du er i dag. Selv om at det blir jubel, og det blir grilling, og det blir mye is og gode sang i dag, så kan også vår sjel ha det ro midt i denne tida. Og det har jeg bare lyst til å si til deg. Og nå skal vi gå i en spennende runde fra Trondheim i nord til Kristiansand i sør, fra vest, både Ålesund og Ålesund og Sandnes og Stavanger, og til Drammen og Oslo i øst. Så skal vi få høre fra lokasjonspastorene våre fra Hillsong Youth og Hillsong Kids. Så bli med på denne reisen over nasjonen akkurat nå. Gratulerer med dagen fra familien Westbrook og Ålesund. Vi håper dere har en fantastisk 17. mai, og ønsker dere bare en riktig god dag med masse is og kos. Yes, and no matter where you're from, it's a great day to be able to celebrate this awesome nation we're a part of, and we thank God for it, and we thank God for you. So hey, as we say in Norwegian, Gratulerer med dagen! Gratulerer så mye med dagen. Vi vil bare sende en hilsen her fra Kristiansand. Håper du får en kjempe fin dag. Og så har vi bare lyst til slutt å si hipp hipp! Hurra! Hei folkens! Gratulerer så utrolig masse med dagen. Jeg håper dere har en kjempefin dag med venner og familie, og dere spiser masse is og koser dere. Yes! Gratulerer med dagen til alle! Ok, ha det. Gratulerer med dagen til alle i Hillsong Norway, og spesielt til alle dere i Drammen Rock City. Vi digger dere, og vi savner dere. Skulle ønske vi hang på Bragernes torg og spiste is sammen i dag. Så uansett hvor du er, gratulerer med dagen. Jeg håper du nyter den. Og husk, i dag
alle barn er det lov til å spise så mye is de bare vil. Og hvis hun mamma sier nei, så er det bare sånn, ja, men pastoren din har sagt det. Så det gjelder for alle dere ekte venner også. Spis så masse is dere vil i dag. Gratulerer med dagen. We love you guys! We love you guys! Yeah! Og i dag er det dagen for å spise masse is. Hvor mange is skal du spise? 2019, nå er jeg 1000. 2019, nå er jeg 1000. Vi er med på det. Så med det gratulerer vi dere med dagen og ønsker dere en nydelig feiring videre. Gratulerer med dagen! Hipp, hipp, hipp! Hei, kirka vår. Hei, kirka vår. Vi hadde bare lyst til å sende dere en 17. mai-hilsen her fra familien vår i Hilsen Trondheim. Uten barn eller mørke, de hadde ikke lyst til å være med. Vi har jo prøvd å kle oss opp så godt vi kunne. Dessverre så var kinnvesten og mokasinen etter vask. Men vi hadde lyst til å si dem fra vårt nest beste antrekk. Gratulerer så mye med dagen. Håper dere får en velsignet 17. mai. Hilsen oss i Trondheim. Hei, hei! Hei, Sannes! Hei, Sann! Gratulerer med dagen! Gratulerer, og til lykke med frihetsdagen vi har, tross alt. Ja, vi er heldige. Vi savner dere masse, men håper dere koser dere skikkelig i dag. God 17. mai, dere! God 17. mai. Go, Manny, go! Du, vi savner dere kjempe masse. Håper dere spiser masse is og koser dere. Ha en nydelig dag! Gratulerer med dagen! Hipp, hipp, hipp! Hurra! Hipp, hipp, hipp! Hurra! Gratulerer med 17. mai alle i Hilsung Oslo. Vi savner dere og ber for dere, og gleder oss til å se dere snart. Kos dere masse i dag. Spis is, ring en venn, husk på hverandre, og kos dere så mye. Stay safe og hipp, hipp, hipp! Hurra! Gratulerer med dagen! Gratulerer med dagen! Hipp, hipp! Hurra! Oi, oi, hipp, hipp! Hei, alle sammen! Hurra for Norge! Hurra for 17. mai! Grattis, mam! Hipp, hipp! Hurra! Gratulerer med dagen! Hurra! Hurra! Gratulerer med dagen! Gratulerer med dagen! Gratulerer med dagen! Hurra! På tide å heise flaggene. Gratulerer med dagen! Det er veldig kleint. Gratulerer med dagen! Hurra for Norge! Gratulerer med dagen! Hurra! Gratulerer med dagen! Gratulerer med dagen! Gratulerer med dagen! Gratulerer med dagen, alle sammen! Det sitter i meg! Hurra! Gratulerer med dagen! Gratulerer med dagen! Woo! Det var kjempe. Oh, ja, det er så kjempe.
dagen! Hurra! Hvor nydelig var det? Og ser dere alle sammen? Så du alle de flotte folk? Fantastisk! Så stolt av hver og en, altså. Fra nord til sør og øst til vest. Tusen takk skal dere ha alle sammen for en god hilsen. Og dette gjør jo at vi føler oss enda mer som en familie og ser alle disse flotte folkene her. Denne dagen er en spesiell dag, og vi har lyst til også å ta det som vi kan gi, og det er Guds velsignelse over livet ditt, over familien din. Og Britt, kan du be for oss for denne dagen, så vi går ut i denne dagen her med Guds nærvær og med Guds velsignelse? Yes, det kan jeg. Takk Herre, for vi bare kan be om velsignelse over både storting og regjering og kongehus og helsearbeidere, alle som har tjent landet. Bare ber om velsignelse over dem, ber om fred. Herre, så ber jeg for hver eneste familie som er samlet, hver eneste vennegruppe som er samlet, for barn og for unge. Ber om din velsignelse over hver og en, og bare ber om at alle skal ha noen rundt seg i dag som bryr seg om dem. Og jeg bare ber om at de skal bekjenne din velsignelse, enda mer av din kjærlighet og din favør i Jesu navn. Amen. Amen. Nydelig. Da har vi lyst til å bare tale vel om denne dagen som kommer, og på vegne av både Britt og meg selv, men også på vegne av hele Hillsong-teamet her i Norge, så har jeg lyst til å ønske deg det beste for denne dagen, Guds velsignelse. Så har jeg også lyst til å si noen ting som er kanskje litt høytidelig, men jeg har lyst til å si gratulerer så mye med dagen, og ha en velsignet dag.